Ja, det er det. Nå har vi prøvd å trinne han og sette inn. Se om sette inn er en fikk motorsvake. Låter kan gjøre noe mer som han har. Sette inn på første meter i hvert fall. Vi så kommer jeg på å ta fokus. Prøv å gå foran midjelinnan. Ja, her det i hvert fall tre biler som ligger helt tett, og her i hvert fall ingenting. Her tre hjul gjennom svingen. Her går det ut da. Ja, Sveppi oppe på 40. Ja, igjen. Sveppi oppe bak noen jobbing. Så gikk ikke like fort med disse her på første runden. Ja, jeg har fått ordentlig andre litt for å kjøre med den gamle golfen som han har kjøpt av restaurant. Han har brukt den for sesongen før, og har fortsatt frågått bak seg. Ja da, og jeg synes han kanskje har fått noen meter ekstra her nede. Det er felt å droppe ut litt, litt flere meter mellom bilene. Ja, nå ser vi på 1.14.62, da er det akkurat 2 sekunder bak på den. Ja, nå er det frågått i ledelse der i Søndre Sving og har 20-30 meter, men andreplassen er fortsatt veldig tett. Ja, 1.48.30. Vi har 2.21.66. Vi har 2.23.19 og 2.24.19 og 2.25.11.